Det er slik at man kan jo tro selvfølgelig at ingenting romantisk ser på en bensinstasjon, og der er det mange som vil si det stemmer det. Men hvis vi tenker oss at det en gutt som har kjøpt, han akkurat fått sin ny bil og kommer innom bensinstasjonen, da er det en veldig søt jente som jobber. Og så da må han ha en åpningsreplikk. Og den kan ha, den har han tenkt veldig grundig gjennom, og den er sånn, jeg skulle hatt noe bensin. Og den passer ikke over alt den. Men i hvert fall så kan det hende at hun er mer enn just a pretty face. Hun er ganske glup, så hun sier, nei, nei, men du trenger ikke bensin, du har jo elbil, du. Og da kan det hende de kommer i snakk, og så blir de bedre kjent, og så kan det gå nesten som i denne, nesten gikk i denne sangen. Bilen står steilet og blank, han sier full tank, han står der i oljestank. Ja, som i et skuespill, som en cowboy som vil, hun skal se på han som sin redningsmann og si. Gutten får mat og bensin, og tenker hun det var fint, tenk om hun var prinsessen min.
Han sier hei, og så går han til bilen sin. Man skulle sagt, kom og bli med.